Hallo, hallo, YouTube. Velkommen tilbake til Naken Blekksprutpappa. Ja, dette er litt sært. Hvorfor er båten stoppet? Hvor er kapten? Du vet ham. Probably taking a shower. In the middle of a rainstorm? Hallo, folkens. What's up? Nei, de brydde seg ikke. Ah, get inside undetected. Jeg tror jeg ble detektet ganske greit her, men... Tydeligvis ikke. Åh, oh, fuck, hva som kommer han opp her? Jeg må ha noe som er litt lavere enn den kassa her, eller? Han kan ikke droppe opp her. Nei. Er det noe jeg kan stå på her? Oh, fuck. Mm. Bare låne med meg den kassa der, kanskje. Nei, jeg kan fortsatt stå der. Tråkk opp, tråkk opp. Der skjer jeg! Nice, oi. Nå ble jeg så sykt detektet, ass. Ja, jeg ble detektet. Fader. Det var mulig å komme seg forbi de der. Ja. Nå kan jeg plutselig balansere oppå her. Det er ikke noe problem, tror jeg. Halla! Ha det bra! Vi snakkes! Fuck! Kom igjen! Kom igjen! Hvordan er han ikke sterk nok? Jo, han var sterk nok. Hva? Jo! Jo! Nailed it! Jeg må ha en disguise. Er det noe disguise inni her? Dumme lyn. Det skremte meg litt. Ser ikke hva som er inne her engang, men sikkert ikke noe. Ser at det er en disguise inni den andre skapet der. Jeg ser det gjennom der. Jeg får noe stripete der. I'm in the closet. Nei, det var tydeligvis ikke han å komme seg ut igjen nå. I'm stuck, bitches. Nei, jeg kommer løs. Kanskje jeg kan stjæle noe fra showeren. Ferdig bananskala her, de var bare irriterende. Ikke noe der. Der har vi noe. Kanskje jeg vil ha hatt noe. Sånn. Jeg skal fikse det. Jeg skal styre båten. Be right back. Jeg skal styre den båten. Nei, det var ikke den veien her til dekket. Jeg visste jo det, jeg gikk litt feil. Unnskyld. Nei, hvordan kom han seg til... Hvordan kom han seg dit? Hallo? Hvor er Wheela? Jeg prøver å komme dit. Det er litt vanskelig når du er en bleks... Nei, men når du er en... Når du er litt full. Det er jeg litt full. Sorry, ass. Jeg måtte bare drikke litt. Det var bananer her, da. Hva gjør vi nå? Get to the wheel. Er det over her i det hele tatt? Kanskje ikke det er det? Kanskje jeg er tilbake den veien her? Åja, ja, jeg kan gå inn her kanskje?
Å ja, ok. Nei, den funker ikke. Andre sier jeg kanskje, da. Det er den dumme kokken, da. Jeg smøller en octopus! Se jævla fucka fyr. Jeg hadde likt han. Prøver alltid å ødelegge for meg. Der se. Getting in. The captain's back, thank goodness. Start the boat, captain, hurry. Boat starter er der. Ok. Jeg skal starte båten, jeg. Der. That new cook on board? I heard he's a real piece of work. I asked him for seconds and he threw a pineapple at me. Well, I asked him for pineapples and he kicked me in the stomach. Han er en jævla han der, altså. Hva er det? Change control. Hvordan starter man den dritten der? Der! Ah! We're moving again. Praise Poseidon and his ever-flowing beard of clams. Who is that woman? Jeg så jo hvem det var jo damene. Is it just me, or did the captain seem jigglier than usual? Jeg tok meg en øl. Er det ulovlig eller noe? Er det ulovlig å drikke og kjøre eller noe? Nei, jeg tror ikke det, nei. I hvert fall det står i... Det står bare at du blir litt påvirket av det, men det står ikke at det ikke er helt ulovlig. Kom igjen da, du må klare å gå opp her, Ludvig. Det må du klare. Ingenting å ta tak i. Kom igjen da! Kom igjen. Der! Der skjer jeg. Ja, endelig. Ok, da må vi komme oss. Unnskyld. Jeg skal bare se på hvem dama mi var. Der er jeg. Au. Det gjorde vondt. Jeg har et valspyd, bitch. Ja, sånn er det å være kaptein. Skal bare ut her og ta meg en røkk. Der, der er den båten som ødela. Ja, da skal jeg ned her. Så jeg kommer oss forbi her. Ok. Hvor er det, dommen? Jeg er sørg for å stående meg. Prøv ikke å kjøre meg overbord! Det står litt så feil vei. Really? Well, now we're both in trouble. Who are you then? Aren't we a pair? Say, I've got you now, Octopus! That's Chef! He's been watching for stowaways the whole voyage. We better hide. Where are you, Octopus? I'm hidden, bitch. Sneak past the chef. Idioten så meg ikke. Who are you? Stowaway? Stowaway? Before you kick me off, can I ask you some questions about the war? Well, since you asked, I have some strong opinions. Some people would say. Ah, fail. Fail! Ja, vi gjør det igjen. He killed me! That motherfucker. Jeg mener, den dummingen, altså. Han tok og drepte meg. Han kastet kniv på meg. Hey, big guy. Yeah, you! What? Who are you? Stowaway? Wait! Before you kick me off, can I ask you some questions about the war? Jeg tror jeg skal ha den hammeren. Since you asked,
I have some strong opinion, some people would say. Hæ? Jeg slo jo til kokken. Tydeligvis ikke det vi skal. Tralalalala. Åja, jeg skal styre krana. Hvordan gjør man det? Kanskje jeg kan bare dra i båten? Nei, jeg må styre båten. Okay, vi gjør sånn. Ok. Det var nice. Oh, bongas! Nå er han der. I hope that man is okay. Yeah. All right. So what about you, mystery man? Who are you? Well, someday I'll get an answer out of you. In the meantime, would you care for a dance? Hun er utro uten at hun vet at hun er utro. Eller uten å være det. For hun vet ikke at det er Octodad. Eller er det før han ble Octodad, kanskje? Før, ja, det er kanskje når de møttes. Det var sånn de møttes, ja. I see. Ah, så romantisk. Så dette var sånn de møttes. Ok, så nå er vi sikkert tilbake i Akarme. Sikkert her er feil. Men jeg tror vi tar det i neste episode. Så vi snakkes, folkens!